I øvelsen medisinballstøt testes din maksimale og eksplosive styrke i overkroppen. Øvelsen utføres med en 10 kilo tung medisinball som skal støtes lengst mulig. Utgangsstilling er parallelle bein og med ballen inntil brystet. Bruk overkroppen og beina aktivt for å utvikle størst mulig kraft, og støt ballen med vinkel skrått oppover. Øvelsen stiller krav til styrke i armer og bryst, men også mage og bein bidrar i kraftutviklingen. En typisk feil kan være å falle fremover med beina etter støtet. Et slik overtråkk medfører at støtet underkjennes. Det er heller ikke lov å hoppe slik at du mister kontakt med matta, men det er tillatt å løfte hælene. Du får 3 forsøk, og det beste resultatet er tellende.